To the exciting launch, a world premiere of Capstone, California, the new wine education program from California. I'm Michelle Koldahl, the Nordics manager for the Wine Institute of California, based in Stockholm. Soon, Heidi Hansen, Master of Wine and the Wine Education Director, will join us from the Kulinarisk Akademi in Oslo. In a minute, we will introduce you to Lamin Stroh and Evan Goldstein, Master Sommelier from our core development team in California, to share the Capstone program. Exactly 1 year ago, we stood at the beginning of the development of the new education program. And today we are here to share this with you. One comment, unfortunately, not all of you received a mini tasting set. We were heavily subscribed. That we will open in a few minutes. We hope those of you that missed out will hopefully go to your local Dean Monopolet and enjoy some wine during the launch. And now we present Capstone California program. I'm Honor Comfort, Vice President of International Marketing for California Wines, and I'm excited to present to you today our new online wine education platform, Capstone California. For the past year, we've been working with Master Sommelier Evan Goldstein and his business partner, Liming Stroh at Full Circle Wine Solutions, to develop a comprehensive wine education program exclusively for California wines, one that is both innovative and informative. California is the fourth largest wine region in the world, and there's growing curiosity about our wines around the globe. So we set out to create the definitive source of information on California wines, developed specifically by and for the international wine trade. At the core is a four-tier certification program that's both rigorous and exciting. We've supported this program with additional educational resources, including study guides, videos, aerial flyover maps of the major regions of California, and maps of every AVA across the state. In a moment, Liming is going to walk us through this program in detail, but first, let's hear from Evan on some of his thoughts behind the Capstone program. The California wine industry has changed over the years in the sense that it's matured tremendously. I actually got into wine professionally in the late 60s, early 70s. During that period of time, there were literally, one went up to the Napa Valley, for example, probably about 8 or 10 spots that you could actually visit, whereas today, you know, there's over 450 wineries operating today, so you couldn't hit all of them, even if you did one a day over the span of a year. And of course, with an expansion in terms of numbers of wineries, you have different grapes, more voices, more personalities, different styles, and obviously that all contributes, if you will, to the rich tapestry of what California wine is all about. This platform has a really comprehensive study of all of the California wine regions and all of the primary varieties. The chapter on California grapes is broken down into four levels. Think about it like going to university. You need to cover it all over 4 years. The first level is sort of an overview. Many grapes are going to be familiar to you as they're grown everywhere in the world. What's unique to California is our approach, creativity, innovation, and desire to make things in our own way, in our own style, with our own take, and that'll become clearer the more you learn. And now, Liming Stroh, partner and founder at Full Circle Wine Solutions, is going to walk us through in detail CapstoneCalifornia.com, the learning hub for the Capstone program, and also the place where you can find the four-tier certification program on California wines. Hi everyone, my name is Liming Stroh, and I'm the founder and CEO of Full Circle Wine Solutions. Wine Institute has entrusted Master Sommelier Evan Goldstein and me to create and launch a state-of-the-art education platform, complete with a brand new certification program. I'm delighted to share Capstone California with you today.
So here's a deck to show you more about Capstone, California, a comprehensive study of California wine presented by California Wines and Wine Institute. Capstone, California is an essential tool for global wine professionals. We have here the definitive course on California wines, and we've prepared a rigorous and prestigious wine certification program. You can check us out by scanning this QR code here that will take you straight to the capstonecalifornia.com website. This was created by internationally recognized California wine experts. It presents not only curriculum, but also an in-depth study of California's wine regions and varieties. All of this will be presenting over time more and more multimedia content and also presented in multiple languages. As you go to capstonecalifornia.com, you will find a hub for not only the certification program, but also accessible study guides and resources for you if you're teaching about California wine or studying about California wine. We have an online and virtual event calendar, as well as updates and announcements from our offices from all over the world. And we have blog posts with contributors and video content as well. We have capstonecalifornia.com as a mobile responsive site. It's optimized so that you can see our content on a smaller screen and not be pinned to just a computer or a desktop. This allows this Capstone California to be available for individual study or for group study, and with translations coming soon in Japanese, simplified Chinese, French, Spanish, and much more. Capstone California's certification is available in four levels. Starting with introductory level one, we have 6 hours of content in the introductory level, followed by the intermediate level with 20 hours of content and 22 modules. A tasting is required in level two. In level three, we have an advanced level with 50 hours of content and 26 modules. And by level four, there are 125 hours of content, 27 modules, as well as a tasting. And to become an ambassador level, this also includes a study, an immersion tour of California. Every single level of Capstone California features these 12 chapters. You will find history and lore, geography and climate, soils, grapes, viticulture and vinification, aging and maturation, wine law as it relates to California wines, the official classification of AVAs and subregions in California, the producers and vintages, as well as a business of wine section in every single level. And as you pass the final level exam in every single level, you will have a certificate at each level. When you complete the tasting requirements, you will also be able to receive these benefits. In introductory level one, you can expect a VIP access to a local California wine in person or online event. Additionally, in intermediate level two, you will receive complimentary passes to additional seminars. And in advanced level three, you can expect to have an invitation to an annual Capstone California alumni dinner and pin ceremony. And last but not least, we have an invitation to the immersion tour of Capstone California. So why get Capstone California certified? Number one, it will help you increase your knowledge and understanding of California wines. It will complement your wine certifications, even if you have WSET, MW, and MS already, and allows you to connect with other wine professionals from around the globe. We have internationally recognized wine educators to mentor as well, and you'll have an opportunity to taste some rare and hard to find California wines. We will help you refine your sensory abilities and wine analysis skills, and you will have exposure to this international wine community that we're building together. Last but not least, we hope to improve your selling skills and enhance your value of
selling California wines. In addition to the curriculum, you will find study guides under varieties and study guides under wine regions that will cover everything from history to terroir to signature varieties. I will show you a demo next. Here's a quick site demo to give you a taste of what Capstone California's website and curriculum platform is all about. Here at capstonecalifornia.com, we have four essential buttons up top: certification, study guides, resources, and about. If you go through the homepage, you'll also find a lot of content right here on the homepage from all of the different segments of the website, including a quick quiz or topics from our blog, upcoming events, and a place for you to enter in your information to get in touch with us. Here's the certification portion of our site. When you click on certification, you'll first see a landing page that summarizes what is being offered in each of these levels. We are also offering scholarships and local pricing for those who want to take classes with the certification program. Going from level 1 to level 2, level 3 to level 4, all of the course curriculum is laid out here, including the ambassador level 4 that has an immersion trip to California. In level 1, when you click on that, you will be taken to the level 1 curriculum platform. You can register here. I'm already registered as a student, so it'll take me to my dashboard where I can resume my course. And here, a student's progress is tracked with a tracking bar, and you can search a lesson, or you can go through each of these lessons one at a time. The very beginning, we introduce the desired learning outcomes of introductory level 1. Then we go into history and lore, where Master Sommelier Tim Gazer has written some of the key points of history in California wine. A student has to go through all 16 slides before they can continue to the next lesson. In the second lesson, also written by Master Sommelier Tim Gazer, there is a curriculum that covers three of the historical figures in level 1. And then before a student can move on to the next chapter, they will be required to complete a quiz. The quizzes are short, from 2 to 4 questions, and having at least a 50% pass rate will allow the student to go on to the next chapter. And as laid out previously, the chapters are here from 2 to 3, so on and so forth, all the way to chapter 11, and finally a final exam before a certificate can be provided. To finish off our presentation today, I'm going to show you how the other resources on our website work. You can see the study guides that we have here are sorted by regions as well as varieties. Under regions, each region has its own section where we have the region by the numbers and the region by overview, history, local terroir, signature varieties, benchmark wineries, as well as some partner links. You can always go back to learning more about another region by clicking from the top menu and going, for instance, to the next region. And the same kind of formatting exists with the detail behind every single region. Here in Sonoma County, again, we have the numbers, the overview, the history, and you can really go in depth into what some of the history is for each specific region, how it got its name, when it was established as a sub-region, and also understand more about the geological influences of the terroir in that region. And as mentioned before,
some tasting choices and benchmark wineries for you to review and get an understanding of that particular region. We also have a pronunciation guide that helps you pronounce some of these region names. Under varieties, these are varieties that are written by Master Sommelier Evan Goldstein. You can see that every single variety has a signature and styles section, history, wine growing regions, and in fact, some numbers that help explain each of the sub-regions where you can find Chardonnay in this case. And more varieties are also available, and every time you open a variety, you will be taken through this mass of content in very palatable chunks where you can actually go into a food and wine pairing section and read about food and wine pairing, what kind of wine styles you'll find in Cabernet, and what are some different styles of food pairing guides you should expect from a lighter bodied Cabernet versus an aged 8 years plus decades old Cabernet. We also have a resources section where we have aerial maps, AVA maps, tasting mats, tasting note templates, and videos coming soon. Last but not least, in our About section, you can read more about the Capstone project, and the active blog will give you information written by some of our global writers, Jancis Robinson, Master of Wine here from the UK, talking about California's state of the state, some information about climate change, and again, with our video series, seeing an Oz Clark interview, for instance, with Elaine Chica Brown, and Evan Goldstein's recommendation on some of the best wine writer resources to have. This is Capstone, California. We hope you enjoy this demo and enjoy our site. Thank you very much. Thank you so much for joining us today as we kicked off this launch of CapstoneCalifornia.com. the new wine education platform for California wines. We look forward to sharing this program with you, and we invite you to come and check out the website and investigate the new certification program. And we look forward to sharing more with you about California wines as we go forward. Thank you. Ja, hjertelig velkommen alle sammen til denne spennende lanseringen vi har her I dag. Før jeg setter I gang med mitt innhold for dagen, så vil jeg bare gi dere en liten praktisk opplysning, og det handler jo da om dette med spørsmål. Og vi veldig åpne for spørsmål. Ta de veldig gjerne da I chatten. For å slippe å høre meg selv dobbelt, så har ikke jeg noen lyd på øret her nå, så jeg har en chat åpen, og vi tar litt sånn spørsmål underveis muntlig. Dere skriver de inn I chatten, jeg leser de opp og besvarer de muntlig hvis dere har noe. Vi jo også da tilgjengelig selvfølgelig for spørsmål etter dette eventet på e-post, så det bare å fyre løs hvis dere lurer på noe. Vi kjører I gang, og selv om de aller fleste av dere kjenner meg, så har jeg lyst til å bare si et par ord for å presentere meg selv og Kulinarisk Akademi, hvor jeg jobber. Mitt navn jo da Heidi Ren Hansen. Jeg vinansvarlig her på Kulinarisk Akademi. Har vært det siden 2015, og jo her ansvarlig for alle utdanningene våre og vinkursene våre. Vi kjører jo da vanligvis, når det litt mer normale tilstander, veset kurs på nivå 2, 3 og 4 mange ganger I løpet av året, I tillegg til vinkellnerutdanningen vår. Og så kjører vi jo da en del enklere kall det kosekurs innenfor vinverden, hvor jeg og mine kollegaer da har lyst til å spre litt vinglede, rett og slett, og få frem de gledene rundt det å smake på vin og lære litt om det. Selv har jeg jo da utdanning først som kokk, begynte da I vinverden I 2009, når jeg tok min vinkellnerutdanning. Fortsatte senere med VC3 og diploma, før jeg fullførte min master-wine-utdanning I 2020.
Har jo da også konkurrert lite grann som sommelier på siden der, men synes jo nå at denne utdanningsbiten det som morsomst, og har jo absolutt landet på at det å spre kunnskap og vinglede, det virkelig det som morsomst for meg, og det jeg kommer til å fortsette å drive. Kulinarisk Akademi, vi jo da noe vi liker å kalle for et kompetansesenter for mat og drikke. I det så ligger det jo rett og slett at vi har lyst til å spre kunnskap og glede om mat og drikke til alle. Og vi ingen skole på matsiden, selv om mange tror at vi utdanner kokker og den biten der, så gjør vi ikke det. Gastronomisk institutt i sin tid gjorde jo en diplomkokkutdanning, men Kulinarisk Akademi på matsiden kjører da kurs for privatpersoner som har lyst til å lære litt mer om ulike spesifikke temaer innenfor matverden. Så på den siden så gjør vi jo da ulike kurs med litt forskjellig varighet, men som regel over noen timer en kveld. Vi jo veldig glad for å kunne ha lagt til dette California Wine utdanningsløpet til utdanningene våre, som jeg jo da presenterte allerede. Og det som veldig spennende her jo det å ha muligheten til å lansere et såpass gjennomarbeidet og godt utdanningsløp. Jeg må jo si jeg har vært veldig spent på å se innholdet selv. Jeg fikk ikke tilgang til dette før helt i starten av måneden selv. Så det har jo vært en lang periode hvor man på en måte har visst at ok, vi skal være en del av dette. Og sikkerhetene for at dette kommer til å bli så bra som det de har sagt at det skal være. Og rett og slett da få mulighet til å vise noe som virkelig gjennomarbeidet og bra. Og det må jeg jo si nå, etter å ha sett dette innholdet og fått gjort meg litt kjent med både sertifiseringsnivåene og ikke minst disse studyguidene som ble presentert i stad, så må jeg jo si at jeg synes dette et fantastisk bra utdanningsløp, sånn sett, fokusert da selvfølgelig på regionen California. Det at det såpass mye MS og MV-er som med i oppbyggingen av dette her, jo selvfølgelig da veldig betryggende, og noe som gjorde at vi også var ganske så sikre på at dette kom til å bli et godt program. Jeg tenkte jeg skulle nå gi dere litt grann repetisjon på det materialet som nettopp ble presentert i denne filmen, og også vise dere hvor dere finner tilgang til dette via vår nettside. Det jo ganske enkelt å gå inn selvfølgelig via den nettsiden som ble presentert, men for at dere skal kunne se litt priser og sånne ting på norsk, så kan dere se på videoen som kommer opp nå. Ja dere, som dere så det da mulig å få tilgang til denne informasjonen via Kulinarisk Akademi sin nettside. For å repetere litt for de som ikke så helt hvor det ble klikket hen, så det jo da kulinariskakademi.no, fanen som heter kompetanse. Så går man jo da ned til California Wine Institute utdanningsknappen, så trykker man på den. Kommer videre inn da på denne siden som forklarer litt kort om oppbyggingen. Det står også da at det teoretiske materialet finnes her. Der det da en link til capstonecalifornia.com, så da kommer man direkte inn på den nettsiden som da utviklet med alt dette innholdet. Og man kan også klikke seg der videre til de ulike sertifiseringene. Som dere så på vår nettside, så det også to bokser hvor det da litt informasjon om level 1 og level 2. Og der står det også egne linker for å klikke seg inn. Da kommer man rett inn på sertifiseringssiden, hvor man også kan lese litt mer før man klikker seg inn og registrerer seg som student. Og så kan man jo da lese litt om smakingen, hvor mange viner som inkludert i den smakingen som vi arrangerer,
og da hvilke datoer vi foreløpig har satt opp. Og det jo ingen hemmelighet at alt foreløpig om dagen. Det ingen datoer som spikret I sten. Vi håper jo virkelig at det skal være såpass normale tilstander at vi skal kunne gjennomføre disse datoene som satt opp. Men det jo umulig å si om dagen, som dere alle vet, og derfor så har vi utgangspunktet nå bare begynt med to datoer for level 1, to datoer for level 2, og så får vi se da om vi kan gjennomføre disse, og hvis det da blir litt sånn mer stabilt utover mot sommeren, så vil vi komme til å sette opp da også enda flere av disse smakekursene I den perioden frem mot sommerferien. Vi har foreløpig bare da lagt ut level 1 og level 2, og det fordi at som sagt dette har vært veldig nytt for oss også. Jeg har ikke fått tilgang til dette før for veldig kort tid siden. Har nå selv gjennomført sertifisering level 1 og 2, men har ikke fått tilgang til 3 og 4 enda jeg heller. Og derfor så kommer vi ikke til å lansere disse nivå 3 og 4 smakekursene, før dette fullstendig opp og går, og at jeg har selvfølgelig da hatt mulighet til å gjennomføre det selv, og virkelig fått et ordentlig innblikk I kursene. Det vil jo være da, det står ingen lyd, Morten, har du dratt på det? Ok, det var kanskje på presentasjonen. Greit, jeg har skjermen her med litt sånne spørsmål, så bare måtte titte på den også. Men tilbake til dette, så som sagt, level 1 og level 2, det jo det vi starter med, og så ser vi hvordan det blir, og legger selvfølgelig til mer etter hvert. Ok dere, for å repetere da kort det som ble sagt I videoen, før vi setter I gang med smakingen, så det jo da bygget opp alle nivåene etter da samme modell. Så vi har her en modell som da lagt opp for alle de ulike utdanningsnivåene, og vil jo da selvfølgelig bygges på mer og mer I disse ulike nivåene. Når man beveger seg fra 1 til 4, så vil jo innholdet da selvfølgelig bli større og inkludere mer informasjon. Og det jo da historie og anekdoter som kommer først. Geografi og klima, jordsmonn, druer, vitikultur og vinifikasjon, lagring, vinlov, klassifikasjon, produsenter, årganger, vinbransjen og statistikk, og en eksamen til slutt. Det en del som har lurt litt på dette med produsenter og hvordan det lagt opp, og jeg vil også der bare innledningsvis fortelle dere at det ikke lagt opp for at produsentene skal markedsføres og presenteres som man ville gjort på en PR-presentasjon av disse ulike produsentene. Her utvalgte produsenter presentert, som har vært veldig viktig for utviklingen av kalifornisk vin som den I dag. Og det jo da også noe som da selvfølgelig vil legges til litt flere etter hvert som man beveger seg oppover I de ulike nivåene. Det som også veldig viktig å få frem jo da at disse eksamene og quizene som ble presentert underveis, det jo multiple choice quizzer og eksamener, og man får da mulighet til å se hva man besvarte feil. Og spesielt for de quizene som underveis, så det veldig lett å trykke retake quiz, selv om man da skulle ha fått 100% rett, så kan man da trykke retake quiz, og så kan man få opp nye spørsmål. Det ikke veldig mange spørsmål som kommer opp som nye spørsmål for de ulike spørsmålene enda, men her vil det også da legges til litt mer etter hvert, og det jo en mulighet til å teste seg selv for de som da I et utdanningsløp eller konkurrerer eller slike ting, eller rett og slett bare har lyst til å sjekke hvor mye av dette her fikk jeg egentlig med meg, så går det an å gå inn og på en måte ta quizzen og testen flere ganger for å få litt mer ut av den spørsmålsbiten også. De dekker jo da også litt ulike druer, og som sagt, jeg ikke fått ordentlig innblikk I 3 og 4 enda, sånn gjort det selv og gjort det I dybden, men Chardonnay, Sauvignon Blanc, Cabernet Sauvignon, Pinot Noir, Zinfandel, Merlot og Syrah felles druer da for nivå 1 og 2, og de vil jo da garantert også være med I 3 og 4.
fordi dette her veldig viktige druesorter, så her vil man jo også få tilgang til informasjon om disse druene, og spesielt hvor man finner de og hvorfor. Så det jo noe da også som dekkes i disse study guides, og jeg synes det fantastisk som utdanner selv og får mulighet til å få tilgang til dette materialet. Og det har jo dere alle tilgang til, det ligger jo som dere så åpent selv uten at man registrerer seg som student. Og det up-to-date statistikk, det jo en av de tingene vi alle vet at kan være veldig vanskelig å finne. Det har vi der, og i tillegg da det å få liksom den viktigste historien dratt ut da for hvert enkelt vinområde og underregion, det jo noe som helt fantastisk. Vi skal hvert øyeblikk her gå i gang med å smake litt på disse vinene mange av dere har fått tilsendt. Og da tenker jeg at det en fordel om dere har 8 glass, sånn at dere kan helle opp alle vinene på en gang. Har dere ikke det, så kan dere gjerne begynne å helle opp de første i hvert fall. De jo da i disse små flaskene hvor man kan tenke seg at de på en måte ganske åpne og tilgjengelige, men disse jo tappet under beskyttet miljø, holdt jeg på å si, beskyttet med gass, så her vil det være fordelaktig å få litt grann luft. Så skjenk de gjerne i glass allerede og få luftet vinene litt grann. Det jo 2 centiliter flasker, veldig søte små flasker vi har her, så det ikke mulighet for å sitte og smake på hver av vinene veldig mange ganger, men dere kan jo begynne å lukte litt, man får jo veldig mye av gleden der også. Så skjenk det gjerne i glassene, og så skal vi da begynne å smake om ikke så lenge. Vi starter jo med Pinot Noir. Det de fleste settene skal ligge i riktig rekkefølge, men vi har sett at det noe forskjellig rekkefølge i settene. Så vi starter med Deloge, vi går til Au Bon Climat. Vi fortsetter så med Zinfandel, hvor vi har Gnarly Head, og så det Ironstone. På da Cabernet, så må jeg bare dobbeltsjekke listen min. Ja. Da det Austin Hope først, så det Louis Martini, Ridge og Silver Oak. Så jeg kommer til å repetere rekkefølgen når vi skal i gang og smake, men skjenk gjerne opp vinene som sagt, så de får puste litt grann i glassene. Det jo også da viktig å minne dere om at det ikke viner valgt ut for å reklamere for en spesifikk produsent her. Dette her jo da viner plukket ut for rett og slett å demonstrere litt ulike stiler og for å få en ordentlig god gjennomgang av California rett og slett og vise mange ulike underområder. Så vi beveger oss rundt i California i løpet av disse ulike vinene, og får jo da 2 Pinot Noirer, 2 Zinfandeler og hele 4 Cabernet Sauvignoner, som kan være med da og demonstrere for oss litt ulike vinstiler og ulike kvaliteter av vin også. Når vi da senere skal sette i gang og arrangere disse smakekursene, så vil jo Level 1 inneholder 8 viner, og det vil være litt forskjellig hva slags viner som blir vist. Det vil jo selvfølgelig være et fokus på å få vist litt flere av de ulike druesortene, men det å kunne presentere litt forskjellige regioner innenfor samme druesort jo også da veldig spennende. Så vi kommer til å prøve da, så langt det lar seg gjøre, å kjøre i hvert fall noen sammenligninger. Om ikke vi har mulighet til å kjøre 4 av de 8 vinene som Cabernet Sauvignon som vi har her i dag, så vil det i hvert fall bli litt ulike sammenligninger underveis. Og disse vinene, de kommer jo da til å bli valgt ut av California Wine Institute og meg sånn i samarbeid, rett og slett litt basert på hva som finnes på det norske markedet. Fordi de vinene vi kommer til å kjøre på smakingene her, det vil jo da være viner som vi har mulighet til å ha tilgang til i dette landet. Nå har vi jo viner tilsendt her, som sendt fra California til Frankrike, tappet på disse små flaskene i Frankrike, og så sendt til oss.
Og det jo en ganske omfattende prosess, og selv om det hadde vært da veldig praktisk for å få tilgang til alt som finnes av spennende viner I California, så vil som sagt disse smakingene stort sett da være basert på viner som tilgjengelig her I landet, og gjennomføres stedbasert her hos oss, hvor vi åpner da hele flasker og skjenker på en vanlig måte som en vanlig smaking her. Vi skal hvert øyeblikk da begynne å smake litt. Så for å repetere, vi starter med Deloge. Vi fortsetter så med Åbo Klima. De to Pinot Noirene, ha de gjerne da klare foran dere, og så skal vi hvert øyeblikk sette I gang og smake litt. Før vi går til smakingen, så tenkte jeg bare høre om det noen som har noen spørsmål om det som presentert så langt. Skriv det gjerne I chatten I så fall, så skal vi se om det kommer opp noen som jeg kan besvare underveis. Mens jeg venter på at man eventuelt får typet inn spørsmålene sine her, så kan jeg jo også da forklare en ting som sikkert mange lurer på. Hvordan de ulikes rolle I dette her? Og en del av dere har jo vært I kontakt med meg allerede angående litt sånn, hva med linken, hva med påmeldingslisten og så videre. Og dette eventet har jo hovedsakelig blitt arrangert av California Wine Institute. Det jo de som holder I dette og har på en måte hovedeierskap til Capstone-utdanningsløpet. Og selvfølgelig da har tatt seg av det meste praktiske frem til nå. Fra nå av så vil jo vi her på Kulinarisk Akademi være ansvarlig for alt som har med påmelding til våre stedbaserte smakekurs å gjøre, selvfølgelig gjennomføring av disse smakekursene, og jeg jo da I tett dialog med Rachel I forhold til da å få tilgang til all informasjon som dere trenger å kunne få, men hun vil jo da fortsette å være kontaktperson for de europeiske markedene og sende dere masse informasjon på e-post, I tillegg til da å være tilgjengelig for å kunne besvare spørsmål. Jeg jo også alltid tilgjengelig på e-post. Vi kan skrive inn min e-postadresse I chatten her også, for de av dere som ikke har den allerede, så dere har mulighet til å kontakte meg der. Og svare selvfølgelig så godt jeg kan på absolutt alle spørsmål, men jeg må jo bare understreke det at det digitale innholdet og da alt det som gjelder det teoretiske rundt dette her, det har ikke vi noe eierskap eller noen mulighet til å endre på hvis dere finner en feil eller hvis det noe som dere tenker at ok, det der skulle jeg gjerne hatt tilgang til på den ene eller den andre måten, så må dere ta det direkte med de, og så må dere gjerne kontakte meg hvis dere usikre på om det et spørsmål til meg eller til de, og så kan jeg eventuelt videre sende det til rett person. Men som sagt, vi jo da en samarbeidspartner med de og står for denne smakebiten. Så det blir jo hovedsakelig vår ansvarsoppgave I dette samarbeidet. Det jo da å få selvfølgelig spredd litt gleden rundt det og fått frem det som jeg synes så veldig bra med dette utdanningsløpet. Men som sagt, selve innholdet, da det de dere må ta kontakt med direkte for å være sikre på at dere får alle svar. Ok, skal vi se. Det ingen spørsmål. Ja, det kommet inn et spørsmål her. Kan man få scholarship? Ja, altså, det også en ting jeg tenkte å si litt om til slutt, men jeg kan gjerne ta det nå med en gang før vi starter med smakingen. Og spørsmålet her jo da, kan man få scholarship? Først og fremst så fokuserer de på level 1 og level 2. Det det som 100% ferdig nå til lanseringen og det de vil sette I gang med. Og alle dere som med her I dag på denne lanseringen vil få gratis tilgang til både level 1 og level 2 utdanningsløpet. Og dette vil dere få tilsendt da på e-post. Dere kommer ikke til å få det akkurat I dag, selv om mange kanskje tenker at åh, fin aktivitet for påsken. Så vil det komme til å komme litt etter litt fra Rachel, så det noe som California Wine står for selv og sender ut den tilgangen. Så dere får jo da mulighet til å gjøre det teoretiske sertifiseringen level 1 og level 2 gratis, selv om det egentlig har en kostnad det også.
Og så vil dere faktisk også få tilgang til, igjen dekket av California Wines, tilgang til disse smakingene som vi holder her hos oss. Det er noe jeg veldig gjerne skulle arrangert her I dag, stedbasert, og ønsket dere alle velkommen, men der det jo som sagt sånn at vi må se an den internasjonale situasjonen litt grann, og se når vi har mulighet til å ønske folk in-house. Men vi vil så snart vi kan begynne å sette opp kurs, og vi kommer ikke til å ha noe gigantiske deltakertall på disse kursene uansett. Så fort det på en måte tillatt og mulighet til å arrangere dette med gode avstander, så kommer vi jo til å begynne å arrangere disse smakekursene, sånn at alle dere og eventuelt andre som har lyst til å bli med på de smakingene, kan få tilgang til det. Og det sto jo da I den videoen som ble presentert I stad, at det optional med smaking på level 1, og det det jo absolutt, man må ikke ta smakingen der, Men det veldig sterkt oppfordret til det, og alle dere som får det gratis burde jo I hvert fall ta den muligheten til å komme på smaking og få smakt av disse flotte vinene som vil bli presentert underveis. Når det gjelder scholarship for level 3 og, eller level 4 vel egentlig det som mest, mest relevant sånn sett, og også selvfølgelig level 3, Det har jeg ikke fått så mye informasjon om enda, for å være helt ærlig. Men det nevnt I en sånn bisetning at ja, det vil være muligheter, og de vil komme til å gi tilgang til dette utdanningsmaterialet, og for noen heldig utvalgte tur til California også, for å understreke alt det man får sett I det teoretiske materialet. Så det vil komme, men det ikke helt klart enda, så jeg kan ikke si at det sånne kriterier eller det som gjelder for eventuelt muligheten til å få, bli utvalgt til eller eventuelt søke om et scholarship. Skal vi se, et spørsmål kom litt sent inn, hvilken vin har vi I glasset? Vi har begge Pinot Noirene I glassene her nå. Jeg har ikke begynt å smake det enda, så ingen fare. Vi skal ha The Lodge først, og så skal vi ha Aubon Climat. Så de to Pinot Noirene, I den rekkefølgen de vi I hvert øyeblikk skal starte å smake på. Men dere må gjerne, hvis dere har mulighet, helle alle vinene I glasset nå, sånn at dere har, eller vinene har sjans til å stå og lufte litt grann, og puste litt, og få av seg litt av den gassen som brukt for å holde de friske I disse små flaskene. Det jo, synes jeg, viner som har holdt seg veldig, veldig bra med tanke på den prosessen de har vært igjennom. Det også jo en ting vi har vært spent på selvfølgelig, hvordan disse settene skal fungere. Men jeg synes det jeg har smakt et sett allerede I en sånn forlansering tidligere I måneden for oss educators. Men jeg synes de holdt seg veldig bra, og som sagt, med litt grann luft så blir de veldig åpne og tilgjengelige. Ok. Da det rett og slett å finne fram første vin, The Lodge Pinot Noir. Det jo da en vin fra Russian River Valley. Det en 2018 årgang vi har her. Og Russian River Valley jo da, som de aller fleste helt sikkert vet, et område eller en under AVA til Sonoma County, og en av de som virkelig kjent for Pinot Noir. Det jo mulig å få masse flott Pinot Noir ut av California etter hvert, men dette jo en av de som også I studyguidene virkelig understrekes som et flott sted for Pinot Noir. Og selvfølgelig også Chardonnay, de to trives jo som vi vet veldig ofte på samme sted. Og et av de som da klassisk velkjent fordi at man får en god påvirkning fra Stillehavet, og får kjølt ned området sånn at det ikke blir alt for varmt, men da mye bedre egnet for en drue som Pinot Noir, som jo trives et sted hvor det noe mer moderat klima. Jeg kommer etter hvert her til å gå igjennom vinene, smake de sammen med dere. Jeg kommer ikke til å gå igjennom liksom hele smaksnotatet. Vi jo kjent med litt forskjellige smaksskjemaer, og det jo noe som Vi bruker selvfølgelig mye I utdanning, men nå I dag så ikke fokuset på liksom Vesetmalen eller Vinkelnemalen eller MS eller MW for den saks skyld malen å smake på. Jeg kommer til å hovedsakelig bare presentere mine inntrykk av vinene, og så må jo selvfølgelig dere også gjerne si en ting eller to om deres inntrykk I chatten hvis det noe dere har lyst til å dele med resten av deltakerne. Det jo rett og slett litt sånn for å få en
ja, en hyggelig smaking her I dag og, og få litt innblikk I noen forskjellige viner av disse viktige druesortene. Så The Lodge, det jo da en del av Boiset Collection eierskapet, og de jo da noen som jobber en del sustainable. I denne vinen her så en del av vinmarkene sertifisert bærekraftig etter da Sonoma Sustainable sertifiseringen. De har fortsatt en del vinmarker under sertifisering og vil jo da fortsette denne jobben fremover. Så derfor så ikke dette per nå en sertifisert sustainable vin, men det en vin som, som vil bli det etter hvert. Vi kan begynne så smått å lukte litt grann på vinen her. Ser vi på den først så den jo da veldig klassisk Pinot Noir I glasset, ganske så lys intensitet, I hvert fall med en 2 centiliter I glasset som det vi har I dag. En veldig frisk og fresh rubinrød farge, det jo ikke en vin som har noe utvikling enda, så her det en relativt sånn ungdommelig utseende vin. Og vi har jo en veldig klassisk oversjøisk Pinot Noir på nesen I forhold til at det mer den opulente, intense fruktigheten som det som kommer frem her, og ikke den litt mer jolige, savory stilen som vi forventer fra Europa, og, og spesielt Burgund og, og Spätburgunder fra Tyskland, de vil jo alltid være litt mer sånn kjøttaktige og jolige, mens nye verden Pinot Noirer vil jo som regel som denne ha en ganske sånn tydelig, frisk, kirsebæraktig frukt I front. Spesielt disse fra Russian River føler jeg at pleier å ha den der gode, tydelige kirsebær, litt sånn søtmoden, men ikke overmoden kirsebærduften I front. Den som sagt ganske opulent, moden kirsebær, litt sånn modne, til og med mot nesten litt bakte skogsbær, ganske mørk I frukten på nese, med en veldig tydelig eikekarakter. Både med litt søte krydderier som vanilje og nellik, og litt sånn brent tre, grillet treverket type av aroma. Når jeg først skjenket denne I glasset, så var den ganske så tydelig, mer tydelig på eiken enn det den nå. Og det var jo rett og slett fordi at da var frukten litt mer mutet og, og presset ned I vinen, ettersom at den ikke hadde fått åpnet seg ordentlig. Så for de av dere som opplever denne vinen veldig intens eiket nå med en gang, så vil det mest sannsynlig kunne gå over litt hvis dere gir vinen litt plass I glasset. Den har godt av å få frem frukten sin. Men det jo som vi kjenner en veldig sånn opulent og, og utadvent stil av Pinot Noir, med tydelig frukt og, og eikelagring på nesen. Den har cirka 10 måneder I 20% ny fransk eik, så det jo ikke noe sånn voldsomme tall på, på lagringen her, men det jo selvfølgelig noe som, som vises ganske tydelig, som vi vet, I Pinot Noir, ettersom det en litt mer nedtonet druesort I utgangspunkt. Og smak. Så det jo da forventet nok I denne kvaliteten en tørr vin, med ganske så frisk og løftet syre, må jeg si. Vi kjenner at det en veldig sånn behagelig saftighet I vinen som kommer med en god frisk syre. Vi kjenner at relativt snart så kommer denne søte, modne, mørke frukten inn. Den tar over smaken litt her I ganske tidlig i smaken på vinen, så kommer det da mørke kirsebær og disse litt sånn bakte aromaene der. Det på den mørke siden også på smak. Noe lettere røde hint i ettersmaken av nesten litt sånn syrlige ripstoner, så det ikke bare den mørke, men det det som dominerer smaken. Ganske så godt med eik også på smak her kan vi kjenne. Kjenne spesielt den litt sånn røkte tonen I bakgrunnen. Relativt da lav tannin, veldig mykt, lett tanninbit I munnen. Veldig fin vin å starte med. Når vi kommer bort på cabernetene til slutt her, så kommer tenna deres til å lime seg godt I leppa. Der det mye tannin, men her har vi en veldig nedtonet og veldig delikat finkornet tanninstruktur. Jeg synes den har en veldig vedvarende, deilig ettersmak. Frukten sitter hele veien.
selv om eiken også her på smak tydelig, så vil jo da frukten være det som avslutter ettersmaken. I hvert fall føler jeg at det sånn for min del. Jeg synes det en veldig god kvalitet vin. Den viser jo veldig typisk hva Pinot Noir tenderer til å være I dette området og kvalitetsnivået. Vi har jo en vin her til ca. 300 kroner på vinmonopolet. Den jo tilgjengelig på det norske markedet. Det jo slett ingen dårlig pris for Pinot Noir på det norske markedet. Vi vet jo det at Pinot Noir-druen I seg selv jo veldig ettertraktet og stort sett kostbar. Og California jo virkelig på altså et ettertraktet område det også. Så jeg synes at dette en veldig god value for money. 2018, som dette her var stort sett gjennomgående I California et litt sånn kjøligere år enn normen. De høstet litt senere, og det jo da noe som for Pinot Noirene veldig gunstig at man får da en balansert modningssesong og ikke da for ekstrem varme selvfølgelig. Vi skal bevege oss videre til neste vin. Og da vi på Estate Bottled Pinot Noir, Knox Alexander fra Auvent Climat. Dette her jo da en vin som navngitt etter Jim Clendens sønn, en vin som blend av to estate vinmarker. Vi nå I Santa Maria Valley. Og her har vi jo da vinplanter som stort sett ble plantet på midten av 90-tallet, som hoveddelen av blendet I denne vinen. Og her har det vært fokus da siden såpass tidlig, både på kloner med lavere naturlig avkastning, og også på rotstokker som fremmer denne naturlig lave avkastningen. Og det kombinert med såpass gamle vinplanter etterhvert, det jo da noe som virkelig viser en god konsentrasjon, og vises da I kvaliteten på denne vinen. Her har vi også da den bleke fargen, den jo også her en rubinrød farge, som begynner å bli litt grann mer mot en sånn blodrødaktig tone I kanten, men den blek og har den klassiske fine Pinot Noir fargen. På duft så denne noe mer rødbærsfruktig. Sammenlign gjerne nå, gå frem og tilbake på de to, så kan dere kjenne at første vin, den litt mer opulent og utadvent. Denne vinen litt grann mer tilbakeholden. Det litt mer den klassiske Pinot Noir-stilen vi kanskje vant til. Det jo da, Santa Maria Valley jo også kjent for å ha et fantastisk fordelaktig klima for Pinot Noir. Og det jo noe som selvfølgelig vises godt I denne vinen. Og vi har jo med en fantastisk god produsent å gjøre her også, så her jo balansen veldig godt gjennomarbeidet hele veien. Fra da de gamle vindplantene som naturlig gir god balanse og lav avkastning og så videre, til og med da selvfølgelig en veldig kunnskapsrik vinmaker, og vinmakningen veldig riktig I forhold til å få frem denne elegansen. Jeg synes begge vinene har absolutt noe som veldig attraktivt på nese, men de veldig ulike. Første som sagt mye søtere, mørkere, bakte frukter, mens vin 2 den som sagt litt sånn mer rødbærsfrukt, syrligere, friskere stil. Vi har en tydelig eikekarakter også her, men den ganske godt integrert på nesen. Her opplyser de om 22 måneder I fransk eik. Ikke funnet noe hvilke prosenter som nytt, men det jo det mest interessante her jo rett og slett å kjenne hvor godt integrert det Det kjenner vi jo da på duften. Og smak. Så kjenner dere at vi har en tørr stil igjen. En veldig frisk syre. Denne har jo en hakke mer løftet syre og strammere stil enn forrige vin. Veldig spennende å sammenligne disse to, for vi kjenner den vin 1, den litt grann bredere, litt mer full-bodied type av munnfølelse. Mens denne vinen, den litt slankere, litt strammere midt I munnen, har denne fantastiske løftede syren. Litt mer rødbærsfrukt, som sagt. Her det også på smak litt syrlige rips, litt bringebær, noe mer sånn
over I noe søtlig morell type av karakter, men det fortsatt hele veien den syrlige, gjennomgående følelsen og friske frukten som det. På ettersmak, når man får luften godt inn I munnen, jeg står jo her og skravler, så jeg får jo mulighet til å smake mye på ettersmaken også, så kjenner vi jo det hvordan eikekarakteren kommer litt grann mer frem. Vi kjenner da litt sånn ristet tre, noe sånn lette kryddertoner, men jeg synes den litt mer over på den savory-typen av eikekarakterer, med litt sånn røyk og litt mer av den litt nedtonede stilen. Og så har vi en lang, veldig vedvarende frukt her også. Tanninene til stede, men med et veldig delikat, forsiktig bit, og de slipper opp på en veldig behagelig måte, og frukten uten tvil det som fullfører lengden på en lang ettersmak på denne vinen. Absolutt en svært god kvalitet I denne vinen. Den ligger på ca. 560 kroner på vinmonopolet, og jo også tilgjengelig på det norske markedet. Ja, der har dere svart hverandre, så det jo kjempeflott. Takk, Alexander. Det 2016, det helt riktig. Og det står, hvis dere titter sånn på disse etikettene, så står det I veldig, veldig, veldig liten skrift. Man må vel kanskje nesten finne fram et forsøkelsesglass for å se det, men det stemmer at det 2016 år gang. Da skal vi... 429 kroner på vinmonopolet. Ja, kanskje jeg har sett feil. Det jo, og Bonklima har flere forskjellige kuverer. Akkurat denne Nox Alexander ligger jo litt grann høyere I pris enn en basic kuver. Men jeg vet ikke om vi har med oss noen fra Vinarus som kanskje kan svare på akkurat hva det Jeg gir ikke å gå inn og begynne å google det og sjekke akkurat nå her hvor jeg står. Men det da mulig å søke opp den. Det da som sagt Pinonar Nox Alexander. Vi skal da I gang og smake litt Zinfandel, få fylt på med litt større, fyldigere, modne fruktkarakterer her. Gnarlighet først, Old Wine Zinfandel 2018, og så har vi da Ironstone, som da en Reserve 2018, og så da Zinfandel, begge to fra Lodi. Se her ja, her har vi svar. Supert, både link og priser og alt mulig. Dere strålende flinke, så dere takk for hjelpen. Skyll I munnen litt grann før vi fortsetter med en ny drue. Zinfandel jo en, som vi vet, veldig viktig druesort for California, og en av de som de har litt mer sånn patriotisk følelse for. Vi vet jo at den ikke har opprinnelsen der, men den har jo vært veldig viktig I veldig mange år, og en av druene som var ganske tidlig plantet over store deler av California. Det jo ingen tvil om at Zinfandel en druesort som trives godt I varmen, og det jo mange vinområder I California som ordentlig varme. Det flere av de ordentlig varme enn de kjøligere hvor Pinot Noir og Chardonnay og sånne ting trives. Lodi spesielt jo da et vinområde som spesielt kjent for kvalitetsvin av Zinfandel. Det jo godt og varmt, det en del av Central Valley-området, så det jo et område som vi vet litt sånn bread and butter-område I California. De produserer store mengder av relativt enkel vin, store deler av Central Valley. Men Lodi jo I en veldig særegen posisjon, fordi at de ligger helt innerst ved der hvor bukten ved San Francisco kommer inn, og man får faktisk da, jeg vil ikke kalle det stillehavspåvirkning, men det jo noe nedkjølende effekt, fordi man har denne nærheten til stillehavet som resten av vindområdene nord og sør, for det ikke har. Og det jo fordi at nord og sør så områdene beskyttet av fjellene. Det jo mye fjell I området her, og der kommer rett og slett ikke kystpåvirkningen til. Det hvor fjellene liksom beskytter mot vest. Men akkurat I Lodi så det en liten åpning, og da får man mulighet til å få inn litt mer stillehavspåvirkning. Der jo områder som var veldig viktige under gullrøsjet, dette Central Valley og Lodi-området, og mye Zinfandel I dette vinområdet ble jo plantet under gullrøsjet, og det jo faktisk ganske mye av det som bevart av de ordentlig gamle vinplantene.
Og hovedgrunnen til det var jo det at det var mye Zinfandel som overlevde forbudstiden. De ble veldig attraktive til type en sånn home winemaking set som ble solgt, og det var jo tillatt under den tiden å lage vin hjemme for eget forbruk, og Zinfandel var en druesort som egnet seg godt til det, og ble jo derfor brukt en del, og overlevde da i mange tilfeller opprivingen av plantene som flere av områdene opplevde underveis i forbudstiden. Så der er noen av de eldste vinplantene i California basert i Lodi-området. Og nettopp Gnarly Head, som er den første her, har jo også et navn som er da myntet på dette med de gamle vinplantene. Det er jo da fra den tiden selvfølgelig ikke noe særlig vertical shoot positioning eller disse nye moderne oppvinningsteknikkene ute og går. Det er jo gamle bushvines og head-trained bushvines det går i når plantene er da nærmere 100 år gamle og mer, noen av de også. Og derfor så er det jo da, de kaller de gnarly vines, og gnarly head er jo da rett og slett fordi at disse plantene er veldig gamle. De vrir liksom disse stokkene litt grann i de tidlige årene, eller har gjort det. Og det gjør at man får en litt sånn vridd og knudret utseende på vinplanten, og så kommer jo på en måte de nye skuddene ut og former hodet på vinplanten, og det er jo da gnarly head, hvor navnet kommer ifra. Så denne vinen er jo da en vin basert på Zinfandel. Det er druer som er høstet om natten, avstilket, delikat knust og gjæret. Etter gjæringen så er det brukt en kombinasjon av fransk og amerikansk eikefat. 36 måneders lagring, så relativt kort lagring. Og hvis vi ser på fargen her, så ser vi jo at den er veldig sånn briljant rubinrød. Hvis vi også sammenligner med den andre Zinfandelen, så kan vi se at den fra Ironstone, den er jo da litt grann mer diffus i fargen. Den er ikke så klar og briljant. Og det har jo noe med at den har vært lagret lenger i eikefat å gjøre. Vi har samme årgang her, så det er jo kun lagringsprosessen som setter sitt preg på vinene. Og Gnarly Head er en yngre, mer fruktdreven stil av disse to. Yngre i smak, fordi de er jo like gamle som jeg sa, men smaksmessig så er det mer den friske, fruktige stilen. På utseendet, som sagt, veldig briljant rubinrød. På aroma så har denne vinen det som kan være veldig sånn gøy med Zinfandel, og som understreker veldig godt teorien bak Zinfandel. Og det er jo det at Zinfandel er en druesort som modner veldig ujevnt. Klasen har liksom ikke den jevne modningen. Det er bedre på gamle vinplanter, der blir modningen noe jevnere, men den har fortsatt en tendens til å bli være liksom noen druer som er nesten fortsatt lyserød da, om ikke de er grønne enda, og noen er riktig modne. Så veldig ofte så vil jo Zinfandel være en vin som man lar druene henge til hele klasen i hvert fall er skikkelig moden, og da vil en del av druene allerede ha nådd et overmodent stadie. Så da vil man i de vinene, så snakker man mye sånn lakris og svisker og de typer av aromaene. Mens hvis man lager en litt mer fruktdreven og frisk stil, sånn som dette her, så velger man ofte å høste litt på den tidligere siden, og da får man også med seg noen av disse druene som er litt mer på den lett modne siden. Og det gjør at man kan, på duft, når det dufter på denne vinen, så kan man kjenne alt fra nesten rabarbra, så det er sånn syrlig lyserød aromaer, til en sånn tørket jordbæraroma. Jeg synes ikke dette er en Zinfandel med de klassiske veldig mørke lakris- og plommetype aromaene, men de er basert mye rundt modne, kanskje til bakte plommer, men det er plommer, jordbær og også noen hint av noe som er litt sånn syrligere aroma. Det er litt sånn, skal vi si, sånn husholdningssaftfølelse. Det er noe som er litt sånn saftaktig type av aroma, og det er jo litt den der fruktige stilen da, som kommer frem her, at den I en druesort som får såpass høy modning, så får man noe sånn bakte type av aroma. Kun et lett hint av noe sånn røykaktig forhold til eiken, men veldig
fokusert rundt frukten. Tusen takk. Så har vi her en veldig, igjen, en tørr stil, en ganske god løftet friskhet I syren. Tanninene på et sånn moderat nivå. Noe sånn tørrende følelse på tungen vår får vi her. Og det litt klassisk når man lager en stil av simpandel som høstes på det, hvor noen av druene litt på den undermodne siden, så kan man få lett sånn stilkaktig følelse I tanninene. Men jeg synes fortsatt at det veldig godt balansert opp av en tydelig frukt. Så det absolutt ikke noe problem sånn sett, men vi kjenner, hvis vi vet hva vi skal kjenne etter, skal vi kjenne at den har litt sånn fasthet på tanninen, før den slipper og frukten tar over. Det jo en 14,5% alkohol på etiketten I hvert fall I denne vinen, og det betyr jo at det kan være opp mot 0,5% mer. Og jeg vil jo si til en 14,5-15% alkoholvin at dette en veldig lettdrikkelig stil. Ganske skummelt egentlig å ha så lettdrikkelig vin på så høy prosent. Men ganske sånn, som sagt, fruktdreven, fresh stil. Dette en vin til rundt 150 kroner, så veldig god value og også da tilgjengelig på det norske markedet. Neste Zinfandel jo da en vin som ikke tilgjengelig I Norge på nåværende tidspunkt I hvert fall. Og det jo da en Roos Vineyard Reserve Ancient Wines. Så det jo da en med veldig gamle, det ikke bare old wines, de ancient wines I tillegg. Zinfandel, så her det fra en vinmark plantet, det en enkelt vinmark som plantet tidlig på 1900-tallet. Så ordentlig gamle bush wines her også. Veldig lav avkastning, og dette jo en stil som vi kan se det litt på fargen, at den noe mer tett og intens på fargen, mer konsentrasjon, og laget da med mer uttrekk av farge, og etter hvert skal vi kjenne tannin for å få en litt mer lagringsdyktig stil. Så litt sånn, begynner å se noe utvikling på fargen som sagt, på duft. Så den en litt mer uniform modning, men veldig over på den mørke siden. Så her kjenner vi jo igjen tydelig forskjell på disse to vinene. Tydelig mørke, bakte plommer og over I bjørnebær-type aromaer. Ganske tydelig også fatduft, nellik, litt kaffebønner, litt mørk sjokolade. Godt med røyk. Vi har noe sånn sviskeaktig og litt lakristoner også I vinen. Kommer veldig tydelig med den litt sånn mørke karakteren. Så litt mer intens duft og litt mer over på den vinmakersiden, hvor de 10 månedene I fransk eikefat kommer ganske tydelig frem. På smak. Så den også tørr. Den jo da ganske løftet og frisk syre. Den har som vi kjenner en noe fastere tanninstruktur. Veldig moden tannin, så den veldig myk og veldig sånn fløyelsaktig følelse på tanninen. Den sitter mer under overleppen enn den gjør på tunga her, men den blir på en måte værende ved en liten stund. Litt fastere og litt mer vedvarende tannin enn forrige vin. Og det passer jo veldig godt med at dette laget som en mer... matvennlig stil og ikke fullt den fruktige stilen som vi fikk I forrige, men det heller da latt druene henge til et høyere modningsnivå, fått inn da den vinifikasjonsteknikken som gir både litt mer fargekonsentrasjon, mer tanninkonsentrasjon og avsluttet med lagringen I fat for å gi både denne ekstra kompleksiteten og selvfølgelig dette lille ekstra tanninbitte fra treverk. Jeg synes det en svært god kvalitet vin her også. Den vedvarende, lang og fin, bærer tanninene sine godt. Og dette kan jo absolutt bli bedre med litt grann tid I flaske. Forrige Zinfandel ville jeg ha drukket der hvor den nå, for den jo laget for å være en ung og frisk, drikkeklar vin. Mens dette en litt mer ja, kraftig vin som trenger litt grann lagring for å få integrert eiken enda litt bedre og få frem litt mer tertiærtom. Ligger på $35 hos produsent, som sagt ikke tilgjengelig I Norge. Da skal vi bevege oss videre til cabernetene. Hvis dere har plass og mulighet, så må dere gjerne ha
alle fire I glassene foran dere her. Skal jeg bare ta med meg flaskene, så vi passer på å holde oversikt. Vi skal jo da smake I rekkefølge Austin Hope, Louis Martini, Bridge og da til slutt Silver Oak. Kan dere bare få et lite minutt til å finne fram? Skal jeg fylle på vannet mitt litt her? Yes, da det kabernetid. Vi skal jo da smake... Jeg bare sorterer papiren. Gjenta rekkefølgen. Ja, Austin Hope. Louis Martini. Ridge. Og Silver Oak. Jeg skal passe på å repetere for dere når jeg plukker opp de ulike vinene også. Vi starter da, som sagt, med... Austin Hope fra Hope Family Wines, som da en Paso Robles Cabernet Sauvignon. Den jo da, som vi skjønner, fra et vinområde som ligger litt syd for San Francisco. Paso Robles jo et vinområde som kjent for mye rom-type druesorter. Den produsenten her dyrker både liksom Bordeaux-sortene Cabernet og Merlot, og så dyrker de da Syrah, Grenache, Mourvèdre. Så de har begge typer av stilene som litt sånn klassisk da for California og for Paso Robles. Så her har vi da en vin som vi kan se fargemessig har en veldig typisk dyp kjerne, klassisk sånn Cabernet Sauvignon, det jo mye fargeintensitet som vi vet, mye over på den veldig sånn tydelige rubinrøde fargen også. Vi ser at den har så vidt altså kanten rundt veldig smal, så det en vin som har holdt seg veldig ungdommelig. 2018 årgang, så den jo en baby fortsatt. På vinmakningen så denne vinen laget med en forlenget maserasjon, så her det jo fokus på å trekke ut mye farge og trekke ut mye tannin. Men en sånn forlenget maserasjonsprosess jo også med på å polymere tanninen og binde de lengre kjeder, og gjøre at teksturen på tanninen også blir myke. Altså det blir ikke bare mer og mer og mer og mer tannin, men det blir jo liksom det at man får startet den prosessen med å modne tanninen. 11 måneder lagring I 10% nye fat, og så det da en blanding av first fill, second og third fill på resten av de franske eikefatene. Duft, så den jo ganske så intens og moden, søt, sort frukt, som da ordentlig moden, nesten litt sånn solbær-sirup-type av aroma, den skikkelig modne, søte solbær-aromaen. Litt bakte plommer, litt søt bjørnebær. God dose eik, litt sånn brent treverk, noe vanilje, noe røykaromaer. Hint av noe sånn kapsikum-urtete I bakgrunnen, men veldig mye av den mørke. Aromaen som kommer frem. Og den klassiske stilen når man kjører en sånn forlenget maserasjon jo å la druene henge til de ordentlig godt modne. Så her har man jo fått frem veldig mye av den mørke, modne fruktstilen til Cabernet, og ikke den urtete stilen som den får hvis vi høster litt tidlig. Og smak. Så har vi jo her en tørr vinstil, men den nesten litt sånn ofte I starten, for en ordentlig god modning på frukten som vi kjenner. Den en moderat syre vil jeg si, en høy tannin, ganske vedvarende og fast. Vi kjenner det på tenna og leppa og tunga her, at det en god fasthet I tanninene. Men de fortsatt de veldig modne og godt. Den polymeringen av tanninene har godt startet, så det ikke noe harde, bittre tanniner, men de veldig faste og veldig behagelige, litt sånn store cabernet-tanniner, litt klassisk, en veldig klassisk sånn stil laget etter denne sent innhøstet, lange maserasjon og så ganske så mye eikelagring etterpå stil. Stor kropp og fylde, mye intensitet, lang ettersmak. Typisk en svært god kvalitet vin, vil absolutt bli bedre av å lagre lenge.
Denne finnes jo da ikke I Norge heller, ligger på $56 hos produsent. En vin som av den litt sånn store, rike stilen som vi kan kjenne. 15% alkohol, så det jo absolutt noe som også undersøker den modningen. Men jeg synes ikke det veldig tydelig og plagsomt I det hele tatt. Det mye konsentrasjon av andre ting I vinen som gjør at altså, frukten pakker inn alkoholen og tanninene veldig godt. Neste vin Louis Martini Napa Valley Cabernet Sauvignon. Den da fra 2017. En årgang som var litt grann varmere. Man fikk noe tidligere innhøsting enn I 18, som de fleste andre vinene her har som årgang. Men den hadde mye, det var mye vinterregn, så de fikk en veldig god start, og det var ikke noen store problemer med tørke allikevel, så det var jo veldig positivt. En klassisk Napa Valley Cabernet, den jo laget av en blend av frukt fra Valley Floor og fra fjellene. Vi vet jo det at Napa Valley har en fjellkjede til øst og en fjellkjede til vest, så de jo veldig sånn beskyttet fra klimatisk påvirkning. Det jo liksom sydover og mot nord at de får noe stillehavspåvirkning I den sydlige delen, og så blir det varmere opp mot nord, og så vet vi jo det at opp på fjellkjedene på siden, så vil det jo være forskjellig. Øst får mer morgensol, vest får mer kveldssol, og man får da også litt ulike modningsnivå på druene. Men dette som sagt en blend av både da Valley Floor og litt mer høyreliggende fjellvinmarker fra begge sider. Her har vi også en ganske lang gjæring og maserasjon, så har man ganske så mye arbeid. De gjør pump over 2-3 ganger om dagen, så de trekker ut veldig mye farge og tannin her, og vil jo da også her sette I gang den pollineringen av tanninene. Den lagret totalt I 16 måneder, og her det både fransk og amerikansk eik I bruk, og 30% nye. Dyp rubinrød også her. Ser ganske ungdommelig ut, selv om den også har da fått litt grann lagring, men det jo fordi det en vin som virkelig tåler masse lagring. Ganske sånn fin, mørkerød, søte bær. Litt sånn friskere på fruktduften enn forrige vin. Den var på en måte mørkere. Denne her har noe hint av noe rødt I seg. Litt grann mer sånn grønne kapsikumtoner, men fortsatt god modning av mørke, modne solbær, litt bjørnebær. Både litt grann seder og vanilje fra eikefat. Så det en lett preg av noe sånn tertiæraktig læraroma som på vei. Tørr vin. Ganske frisk syre. Kanskje ikke helt på den veldig høye, men I hvert fall en sånn medium til høy nivå på syren her. Kjenner jo at den blir vedvarende ganske lenge, så veldig fin løftet syre. Høy tannin igjen. Ganske sånn faste, setter seg godt I munnen vår. Men også her veldig god tannintekstur. De ikke bittere og harde, men de litt sånn grove, klassiske cabernet-tanniner når vinen laget med extended maceration og så videre, som vi har her. Mye frukt, som jo også her bærer 15% alkohol og mye tannin. På ettersmaken så kommer eiken litt mer til syne, og jeg synes at denne vinen viser ganske tydelig at den har behov for litt mer tid. Det blir litt sånn tannin og eik som driver avslutningen, men hvis vi tålmodige og venter til alt det liksom har lagt seg, så kjenner vi at frukten kommer tilbake igjen. Så det absolutt nok frukt til å lagre her, men den nå på et sted hvor den litt sånn all over the place, og ikke helt harmonisk enda, fordi at det rett og slett trenger mer tid til å sette seg ordentlig. Heller ikke I Norge, cirka da $45 hos produsent, så en vin da som sagt, vi kjenner svært god kvalitet og viser veldig godt den klassiske Napa-stilen. Da skal vi over til Ridge, som neste vin, og det jo da fra Santa Cruz Mountains. Og så skal vi jo da avslutte etterpå I Alexander Valley, som en litt mer innlandsappellasjon I Sonoma County, og da den Silver Oak-vinen helt til slutt. Ridge først. Dette jo da, det ikke så lett å se på disse småflaskene. Vi kjenner jo igjen Ridge-logoen, men resten jo litt sånn
ikke så gjenkjennelig for Rich-flaskene. Dette her Estate Cabernet Sauvignon fra Rich, så det fra Montebello Vineyard som det står, men dette her jo ikke da Montebello QV-en, de har jo forskjellige QV-er, og hovedforskjellen jo rett og slett at når de lager denne vinen her, så selekterer de parcellene av Montebello Vineyard som gir litt grann mykere tekstur, og gir en vin som typisk drikkeklar om 15 år i stedet for 30 år, som litt sånn tanken med Montebello QV-en da, som virkelig liksom topp-QV-en fra denne vinmarken. Planter som går helt tilbake fra 1948, så noen av plantene veldig, veldig gamle. Noen plantet i 2013, så det jo litt varierende alder på plantene selvfølgelig, men her har vi jevnt over ganske mye gamle vinplanter, og igjen veldig fokus på det å virkelig få frem kvaliteten ved lav avkastning. Dette jo en blend av både Cabernet, Merlot og Petit Verdot, så litt forskjellige druesorter, men det jo Cabernet som absolutt dominerende her også. 2018 årgang. Vi har igjen en ganske dyp rubinrød farge. Ganske intense, modne, bakte solbær, bjørnebær aromaer. Søte kirsebær. Tydelig eikeduft, men veldig godt integrert. Vanilje, litt røyk. Noe sånn mørk sjokoladetype aroma også. Her jo gjæringen startet med hele uknuste bær. De jo avstilket, så det ikke hele klaser, men de avstilker også knuser de ikke bærene, og det gjør jo at man får litt mer fokus på å få frem frukten, og ikke så mye uttrekk av tannin helt i starten. Man har ikke noe mer enn 10 dager maserasjon, så det heller fremmer liksom ikke uttrekk av tannin, og det fordi at denne kuven laget som sagt for å vise en del frukt, og ikke så mye fast struktur, og det gjør de jo da ved også å begrense pump-over, sånn at man får som sagt godt uttrekk både av frukt og tannin, men det ikke overdreven voldsom fokus på å trekke ut tannin her. 18 måneder total lagring i 100% amerikanske fat, hvorav 58% nye. Tørr vin, løftet, frisk, fin syre, ligger jo ganske høyt over havet her og får ganske mye nedkjøling. Det høyden over havet gjør jo som vi vet at vi får noe lavere gjennomsnittstemperatur, og så det jo litt sånn forblåst område. Har man vært og besøkt området oppe på toppen der, så vet man at der blåser det ganske godt, så det jo med på å moderere den intense solen. Så vi kjenner det på en fin friskhet. Tanninene jo høye, og de jo absolutt til stede. Det jo ikke det at dette noe tanninløs vin på noe som helst måte. Men vi kjenner at de er faste og gode, men de slipper også i munnen vår etter hvert her, så vi får ikke den ekstremt intense tanninen som vi forventer i en vin som laget for 30 år lagring. Dette en vin som vil absolutt bli mye, mye bedre med lagring, men du trenger ikke å være ekstremt tålmodig. En lang avslutning, utmerket kvalitet. Veldig ung da, så det jo nesten litt dårlig gjort å drikke den nå. Ikke det at vi skulle lagre denne lille flasken veldig lenge, men når den kommer på markedet igjen, den jo utsolgt for øyeblikket. Men når det slippes nytt, så jo dette absolutt en vin å kjøpe opp ut i kjelleren det, og den gir jo masse tilbake for å lagre den. 2017-årgangen kostet 650 kroner. 2018 ikke tilgjengelig i Norge. Men som sagt, her det jo bare å følge med når det slippes. Siste vin. Håper dere klarer en god tannindose til. Det jo påskeferie sikkert for mange av dere, så det jo ikke noe i veien for å kjøre et godt kjøttmåltid til en litt sånn lang og deilig lunsj med resten her etterpå heller, så det jo bare å kose seg. Vi som sagt med denne siste vinen i Alexandria Valley. Innlands av AVA i Sonoma County, som mer kjent for denne stilen, både Cabernet og litt mer Zinfandel og de typene av druer som trives i varmere klima enn Pinot Noir og Chardonnay, som trives i de områdene hvor man mer utsatt for kystpåvirkning. Her det jo da en produsent som som selv fokuserer på Cabernet, og de fokuserer på amerikansk eik.
Så når de startet opp, så skulle de lage, de ville lage en drue, og det var Cabernet, og de ville bruke utelukkende amerikanske eikefat. Og det gjør de fortsatt. Denne vinen har fått lite grann besøk av Merlot, Petit Verdot, Cabernet Franc og Malbec, så det noen prosent av andre druesorter som ført inn i blenden. Og de lager vin i Napa og i Alexander Valley, men det fortsatt fokus på amerikansk eik, og de har eget bøkkeverste, hvor de lager da veldig mye eikefat også. Så her har vi en litt grann lettere kjerne, litt mer medium enn en veldig mørk, dyp rubinrød farge. Ganske intens duft med bakte, søte, mørke frukter som bakt solbær, bjørnebær. Litt bakt plomme, ganske søt, tydelig eikeduft, vanilje, lett kokos, noe nellik og karamelltoner. På smak så kommer det noe litt mer sånn urtete karakterer, cabernet-karakterer frem. Vi har her en tørr stil, frisk løftet syre. Ganske sånn tett og fast tannin også her. Ganske frisk og fin på frukten på smak. Litt rødere på frukt på smak enn den var på nese. Så kommer inn litt, om ikke helt over på de røde bærene, så i hvert fall litt syrligere bær på smak enn det vi fikk på nese. Som sagt, også litt mer av de urtete tonene kommer frem. Og så har man en ganske tydelig underliggende sånn kokos-karamell-tone og vaniljetone fra eikefatslagringen. En vin som absolutt trenger tid, den føles kanskje noe ubalansert på smak nå. Igjen litt sånn, der er eiken, der er frukten, der er alkoholen, det kommer å gå litt. Og det er rett og slett utelukkende fordi det er en vin som er veldig ung. Dette er 2016, så det er en av de eldre vi har med her i dag. Men allikevel en vin som virkelig har gått av lang lagring for å vise sitt fulle potensial. Denne finnes på det norske markedet. 750 kroner, så det var rett og slett siste vin avslutningsvis her i dag. Skal vi se, der er rekkefølgen også lagt inn, det veldig bra. Skal jeg bare titte om det har kommet inn noen flere spørsmål? Det kunne jeg ikke se at det har gjort, men hvis det noen som har noen flere spørsmål, så vær så snill og putt de inn i chatten. Som jeg sa, så er jeg også tilgjengelig på e-post og kan besvare mails, så kommer det inn noe, så er det bare å si ifra. Vi har jo tatt opptak, jeg så også det ble skrevet i chatten her i stad av vår eminente tekniker, at vi har opptak og har mulighet til å sende det ut hvis dere ikke fikk mulighet til å bli med hele veien og har lyst på noe repetering av innholdet. Ellers så skal jeg som sagt takke så mye for deltakelsen. Vi er kanskje, ja, 5 minutter på overtid, men det håper jeg går fint. Så tusen takk til alle som har vært med. Jeg gleder meg veldig til å dele mer av dette innholdet med dere, og ønsker dere velkommen på smakinger her, når det er mulig. Og som sagt, så vil dere jo da få tilsendt etter hvert koder til å kunne ta level 1 og level 2 kostnadsfritt, dette sertifiseringsprogrammet online, og dere har jo allerede tilgang til alle de study guides hvis dere har lyst til å gå inn og lese dere litt opp på de ulike underområdene i California allerede. Helt til slutt så skal vi da vise en liten video. Det er rett og slett bare for å få en litt sånn stemningsfilm på slutten her. Gi dere en følelse av å kunne reise på påskeferie til varmere strøk, rett og slett. Vi skulle jo alle sammen gjerne vært i California nå, kan jeg helt sikkert se for meg at de fleste er enige i. Det hadde jo vært helt fantastisk. Så da kommer det hvert øyeblikk her på en film fra California. Litt sånn stemningsfilm helt til slutt. Tusen takk, riktig god påske, og takk for hyggelige tilbakemeldinger i chatten. Dere er fantastiske dere også. Tusen takk. Lots of things affect a wine's character. Where it's grown,
how it's farmed, when it's picked, but also who makes it, where they're from, what they believe. The folks who grow wine in California bring a different kind of spirit to the task, a confidence born of ingenuity, a longing to leave things better than they found them. In California, we have a golden state of mind. We believe in opportunity, in fresh starts. That's how the state was first settled. It's what drew every wave of immigrants and dreamers that followed. We have a knack for challenging the status quo. Free speech, gay rights, the labor movement, all flourish here because we believe we can make a difference. The first environmental battles were fought in California. The most aggressive responses to climate change originate here. Many of the biggest cultural and technological developments of the last half century have come from California. What starts here finds its way everywhere. California wine growers have an instinct for innovation and an appetite for experimentation. We're not bound by tradition, but enlightened by it. More than 110 different wine grapes grow here. They grow in places with names both familiar and surprising, each with its own distinct mix of soils, climate, and terrain. All with abundant sunshine and a long growing season, thanks to the cooling effects of the Pacific. In California, we are committed to growing and making wine sustainably. We have more acres of certified sustainable vineyards than any other region. More than 80% of our wines are made in wineries that are certified sustainable. We are committed to the well-being of vineyard and winery workers and the needs of local communities for jobs, healthcare, housing, and training. Agriculture depends on all of these things. This is the new California. Our wines give voice not just to the earth, but the ethos of those who make it. California wines, as alive as the place they're grown.